Heisan og håndsan, da faller alle rart. Jeg kjenner jeg blir nesten rørt. Du, så koselig dere har det her. Hva sier du det, Janne? Det var langt vekk. 10. desember. Du skal vel si at nå er det bare 2 dager til du har bursdag? Nå er det bare 2 dager til jeg har bursdag. Ja, så er det sagt, ditt nøk. Ja, jeg tog med den. Han var litt billig den. Ja, den var veldig dårlig. Men du, Asle, vi har fått en flott gave her. Ja. Så jeg tenker jeg leser. Ja, les. Så 10. desember. Skal vi se hva det stender? Skal vi se. Han har en sangstemme som mange beundrer. Oi, kanskje det kan bli litt stemning rundt bålet. Ja, trives godt med cowboyhatt og gitar. Dette kan bli... Ja, det kan bli... Det, jeg føler det begynner å lukte stall her allerede. Ja, ja, ja. Han har etter hvert blitt en etterspurt artist. Oi. Med store planer for fremtiden. Oi! Han er lojal og omgjengelig og glad i heimbygda si. Huh. Det høres bra ut. Han setter god stemning der han er. Dette høres bra ut. Hvem er du? Hallo, du! Nei! Hva er det? Arthur i Stulie! Stemmer det. Direkte fra Byrmo. Direkte fra Byrmo, ja. På skuter. Ja, det er faktisk det. Ja. Måtte jo det, vi tenkte opp på jordtoppen. Ja, var det fin føre? Nei, jeg var litt hardt føre, men det kom meg opp. Ja, men så kjekt at du kom her. Ja, dette er moro. Du er jo en fest. Hva hadde ventet du hadde hatt cowboyhatten på? Ja, altså jeg tenkte, nå er det jo snart jul da, så må jo ha kanskje noe som sender litt mer i stemning til det vi skal lage her i kveld. Ja, veldig fine ører. Jo, takk for det. Ja. Det var spesielt bra. Bodde helt selv. Og så har du spart skjegg siden det er jul. Bittergrann. Ja, så bra. Du er litt sånn julenisse. Ja, er det litt sånn nærmest seg? Ja, bittergrann sånn. Ja, fint. Arthur Stulien, kom deg ut av kassen, vi må ha en prat. Dette blir bra, Byrmo, ikke vel? Herlig at vi er bitt ett. Dette må jeg si, dette var himmels moro. Galleslig moro. Ja. Tenk, Byrmo stor sønn, bokstavlig talt på en måte. Nei, det, nå, det, jeg skal ikke ta for meg det, altså. Det, altså, det var det jeg sa. Ja, det var det, ja. Ja. For du har jo vært på TV. Ja, det har blitt et par ganger. Ja. Det er jo det. For må en synge når en heter Stulien? Nei, altså, det er jo sånne spørsmål som en fær ofte når folk hører etternavnet, selvfølgelig. Men altså, det er jo fengt inn med morsmelka, egentlig. Og det tenker jo mamma bokstavlig talt. Hun mener jo at hun fenger midt fra Lyngdal-siden av familien. Da, så, ja, for her men, er det litt. Du er på en måte, der er en halv Lyngdal her. Ja, der er jo egentlig det. Er det noe du liker å prate om? Nei. Nei? Ja, jo da. Altså, jeg har ikke noe mot Lyngdals folk, det har jeg ikke. Nei. Vi har jo vært mye Lyngdal opp gjennom barndommen, det har jeg jo. Så det var helt greit å slå seg ihop med Lyngdal? Det er en litt annen sak enn det, kanskje. Okay. Skal vi si at nå er det snart jul, at vi skal ha litt koselig? Skal vi ikke heller si det? Men som noen sa, gjort er gjort, og spist er spist. Helt riktig. Så her er vi i håp, så nå kan vi fra Lyngdal si at vi kommer fra samme kommune som Arthur Stulien og Bjørn Haaland. Ja. Ja. Men du, Arthur, denne dagen i dag er jo spesiell for deg. Ja. Hvorfor? Nei, jeg fyller jo faktisk året i dag, jeg. Asle, har vi sovebobler? Ja, det har vi. Og jeg har faktisk, jeg skal se, jeg gjør. En egen digger kage til deg. Med lys på til deg. Ja, en lite enkelt lys. For du er så tusen gammel nå det. At jeg hadde ikke så mange. Nei, det begynner å bli... Vi trenger ikke si alderen, det trenger vi ikke. Men jeg skal ta det. Ja. Vi hiver det på bålet. Se her, vet du. Jeg er glad i sovebobler. Ja, du, skal vi ikke ha kjørt litt rakett? Er du glad i raketter? Du er egentlig ikke godt rakett, jeg altså. Er det noen nisser der bak som kan kjøre litt raketter for Arthur? Oi! Se der, vet du. Ja, det var jo flott. Du, var ikke det herlig? Det er jo fantastisk. Ja, så flott. Der kom det enda flere, vet du. Arthur, så herlig å ha deg som gjester på bursdagen. Ja, ja. Er du? Ja, altså, det bør være såpass når Byrmo store sønn. For du heier jo folk på Byrmo er gode til å heie på deg. Ja, jeg hadde ikke gjort det jeg heller på med hvis ikke jeg hadde vært for den støtte jeg vet jeg er derifra. Men det går i country. Det gjør det. Country, som jeg sier da. Ja. Ja. Men kunne du ha vært med i boyband? Altså, jeg har prøvd mye forskjellig altså, i musikken. Jeg har jo vært med i både mannskor og
nesten vært med i et boyband da, så jeg ikke skimte med det. Litt sånn åpen skjorte, og det flagrer litt og sånn. Nei, jeg har litt mye rundt magen til at jeg kan ha åpen skjorte. Jeg, da, men. Ja, men du har en kropp som er veldig fin til å være nisse. Du er klar over det? Ja, det er den jeg er følge for. Når en som investerer litt i kroppen, så er det jo bra at den kan brukes til noe bra. Ja, det er just det. Mer å ta i, mer å være glad i. Ja, ja, ja. Men jeg tenker familien Stulien med... Heiter han ikke Arthur, din bestefar, som nå er gått bort? Stemmer det. Du er oppkalt etter han. Stemmer. Og her er det jo mange med mye hår og i det hele tatt. Og kaninunger og i det hele tatt. Ja. Altså, blir det rom for alle på et juleselskap? Nei, altså, jeg minnes jo når på Stjernekamp for et par år siden, så snakket du noe om det at det tok jo ofte Byrmahallen og et par dager før vi ble ferdige med disse selskapene. Ja, for jeg tenker, må det ha kølappsystem? Det er ikke langt ifra, tror jeg, mest. Nei, nå er det Inger-Lise sin tur. Vær så god, to minutter. Nei, altså, vi er jo, hvor mange er vi nå? Vi er vel nærmere 60, tror jeg, nå. Ja, så det er gjerne vi som tre griser når dere skal møtes. Ja, der er i hvert fall en gris. Stor. Men det er jo en herlig familie. Ja, det er moro. Det er jo, jeg har sagt det før på andre... Begivenhet holdt på å si at det er jo mest mer konserter enn det er for selskapet etter hvert. Men du, siden du har i bursdag, så har jeg så lyst til at vi kunne ikke ha sunget en sang. Det kan vi jo prøve på. Jeg har egentlig en sånn ting som jeg har så lyst til å ha på. Hvordan synes du den rigger? Det er nok ikke et valg jeg hadde tatt, kanskje. Men altså, den er veldig stil til deg, da. Ja. Ja, jeg synes det var bra. Ja, den gjør jo det. Jeg føler jo det er en sang som er veldig naturlig. Jeg håper du tenker på den samme. Jeg tror kanskje vi gjør det. Vi prøver. Ja. Hva tenker du på? I love Norwegian country. Med Bjørå. Med Bjørå Haaland, ja. I love Norwegian country, and I like the way you sing. 'Cause all country music round the world will always be the greatest thing. I love Norwegian country, and the sound of your guitar. It reminds me of the greatest country stars. Det var herlig, vi har noen ballonger her. Det er fantastisk, vet du. Det var en nisselua mi, ja. Jeg tror jeg trives tross alt bedre med dem. Men Arthur, det er utrolig koselig å ha blitt kjent med deg. Så jeg må jo si for dere Lyngdøla å få så mye kjekke musikk. For folk. Musikkliv på Byrmo, det føler jeg alltid er vår spesielt bra. Ja, der har vi vært heldige og hatt ildsjeler som har stått på oss i, tilbake på, kanskje spesielt tilbake på 80-tallet når vi fikk musikkverkstedet. Og de samme ildsjelene som faktisk fortsatt jobber med dette her i dag for å få gi ungdommen Byrmo Gospelkor. For eksempel, ja. Kjempebra. Ja, absolutt. Ja. Hva er dine planer videre nå? Du driver jo å lage låter selv. Ja. Nei, altså, når en lager... Ja, du må bare ta den, du. Når en lager musikk, så har en jo alltid et mål om å få musikken ut til et større publikum. Koselig du fikk en kans. Ja, var det ikke det? Ja, jeg tykk du gjorde det. Du satte pris på det. Jeg tror Nøstad dro det for rød, ikke kvit, kanskje. Men ja. Nei, der, altså, en håper jo å komme ut i utlandet, selvfølgelig, og få spilt i gang rundt forbi for folk. Det er jo det som er moro med... Med musikk, framfører. Jeg tror på det, Arthur. Tusen takk for det. Min bør jo tørke vekk. Jeg skal ha denne botten. Ja, dette var dårlig gjort, men vi er veldig glad i det. Litt moro må man ha, det var ikke det, ja. Det er jo tross alt bursdagen din. Du, jeg er så glad for at du satt av tid i dag til å feire bursdagen her på Jordtoppen. Det var bare moro. Og når du kommer hjem, så er det fullt, for du bor i på Byrmo. Jeg bor faktisk i Kristiansand nå. Men, så det er litt dumt det da, men planen er jo å komme tilbake til Byrmo etter hvert, selvfølgelig. Ja, kommune. Til Byrmo. Men du, ser du jeg glittrer litt i skjegget? Jeg ser det, ja. For jeg kjenner en som heter Karoline, og hun synes jeg glittrer for lite. Så bare sånne tips, hvis du skulle få litt mer publikum, så kan en glittre litt mer. Ja. Så du, det er lett å få kjøpt, og det varer lenge. Jeg tenkte litt på om du skulle ha et sånt der grønt og rødt. Jeg ser mange har det, vet du, som glittrer i skjegget. Det synes jeg nesten etter konsert, så blir det skjegg med juleglitter i. Så det blir herlig. Det er enklere ofte det verste. Ja. Men da er vi veldig glad for at du kom. Her er jeg. Det er en veldig god kake. Det var veldig god kake, ja. Vi lurer på om du har lyst til å sende en hilsen. Skal du få lov å sende en rørende hilsen, eller ikke rørende hilsen, til noen som du bryr deg spesielt om? Så kikker du inn i kamera. Ja. Mine damer og herrer, Arthur Stulien.
Da vil jeg sende en julehilsen til rett og slett kulturlivet i kommunen. Mm-hmm. Og det innebærer jo dere som sitter her med meg nå, som gir et bredt tilbud til hele Lyngdal kommune. Og selvfølgelig også Musikkverkstedet, som jeg har stoppet med, som stender på å gi hele befolkningen i Lyngdal kommune et godt tilbud for kultur. Men én person da? Én person? Hvem skal det bli? Oi, det er, vi er så mange, vet du, det er vanskelig å velge da. Nei, da vil jeg kanskje sende en liten julehilsen til nevøen min Liam, som bor her i Lyngdal nå. Jaha. Send en liten julehilsen til Liam. Så vi peker oss vel sikkert snart meg og han også. Liam er en herlig kar, og han har en mamma som er god til å synge. Ja. Hun er jo halvt Lyngdal, og hun har gjort alvor av det. Tusen takk, Arthur. Takk for at du kunne komme. Du er en kjernekar. Takk for det. Jeg heier på deg. Og med dette så er vi nå klar for en ubuden gjest. Er du klar til å se hvem det skal være? Det er jeg. Nå er du advart. Ja, ok. Vi setter over til dagens ubudne gjest. Åh, det er alt 10. desember, folkens. Tiden er gjerne fort. Det er fred og ro på jurtoppen. Hallo! Nei, hallo! Hey. Du, så koselig dere har det her. Ja, ja, vi er på hutten, vet du. Ja, vi er alltid på hutten i Lyngdal. Det er så nydelig. Ja, så og vi er så glad i det. Så kjekt å se det. Jo, takk, jeg har ikke møtt deg før. Jeg heter Einar Nisse. Jeg heter Elna. Elna fra Egenes. Og fra Egenes? Er, ja, er ikke det litt fint? Og jo, du ser vi her har tatt på pelsen i dag. Ja. Ja. Du har lurt på, du vil ikke være med bort til bål og ha en kopp kaffe? Å jo, det hørtes nydelig ut. Jeg har kopt akkurat en her. Og det er jo helt fantastisk. Tusen takk. Da gjør vi det. Kom. Elna for Egenes. Å, oh, ja, ja. For en ære her oppe på jurtoppen. Har du vært her før? Nei, jeg har ikke vært her, men vi har hytte i nærområdet her. Men jeg så at det var så... Jeg gikk tur. Ja. Jeg hadde ikke velt de rette skoene for tur, men det gikk fint. Og ja, så så jeg at det var så mye lys og fint vær her. Det var så nydelig her. Ja, for nå er det jo 10. desember. Skal du være her i jula? Ja, kanskje. Ja. Du vet, vi har flere hytter her i Lyngdal, så vi vet ikke hvilken vi skal velge. Å, har dere flere? Å ja, du og du. Nei. Vi må jo ha det. Vi er så glad i Lyngdal. Men Egenes er litt interessert i det. Er det ikke Egenes det heter? Egenes. Å ja. Ja, det heter Egenes. Er det da de sier vi tar bussen til byen? Ja, å ja, jeg tar mye bussen, du. Ja, og ja, sier Malde. Ja, på byen, og ja, da, det er koselig det. Men har du familie, jo? Å ja, mannen min, han sitter på hytten, han vil ikke være med ute. Nei, han holder seg bare hjemme. Du var veldig fin i den fargen. Å, tusen takk skal du ha. Ja, den var veldig fin. Og jeg er glad i den fargen. Ja, så er det jo litt advent. Og så er jeg veldig glad i gull. Ja. Ja. Men adventsfarge og greier. Å ja, du vet, må jo legge rette fargen til tiden. Ja. Ja, det er viktig det. Du, og lenge har du tenkt å bli her? Nei, jeg vet ikke. Hvor lenge kan jeg bli her? Ja, ganske lenge, faktisk. Jeg synes det var så koselig. Det var veldig koselig. Vi skal drikke mye kaffe. Ja, ja, det er godt. Veldig godt med kaffe. Men hvor bor du på Egenes? Er det et lite hus, eller er det stort hus, eller? Ja, det er ganske stort. Ja, og badebasseng, og... Ja, et lite badebasseng. Ja? Ja, i ser hagen. Du det? Ja, men også et inne. Ja. Ja, vi er ute og et inne. Ja. Ja. Men det var kanskje ikke helt passende med en pappkrus? Nei, jeg skulle jo hatt en nydelig porselenskrus. Ja. Ja, men det er vel greit sånn, på, sånn ute. Men du, Elna. Ja. Fortell noe hvordan livet ditt har vært så langt. Å du, det er nydelig. Jeg bare nyter det. Jaha. Og du vet, det er greit å være på hytten. Ja, på hytten, ja, det er flott. Men er du god til å bruke de lokale butikkene her? Ja. Ja. Og ja, vi går mye og handler ned i byen her. Ja. Ja, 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 det er koselig det. Ja. Ja, da. Har du hatt hytte her i flere år? Å ja, vi har hatt her i mange, mange år. Ja. Å ja. Nei, men så herlig. Du er... Siden barna var små, nå er de store flyttet ut. Du, vet du hva? Nå har jeg fått besøk av Elna, så da vil vi være litt alene. Vi vil drikke kaffe og drikke masse kaffe sammen, så vi setter over til dagens bedrift, og takk for nå. Ha det godt. Ja, det er 10. desember, og vi har altså feiret Byremos store sønn Arthur Stuliens bursdag. Og derfor tror jeg vi skal synge litt ære for Konsmos store sønn. På Konsmo sitter nissen med sin julegrøt, så god og søt, så god og søt. Å, han nikker og han smiler, og han er så glad for julen. Ja, så ble det cirka sånn. Hei, Hallgeir! Mange takk for at jeg får lov til å komme. Det var veldig kjekt. Ja. Dette er altså Hallgeir Fiddan fra Konsmo, ektefødt Konsmo-mann. Det er
det er jeg. Fra Fiddan. Ja, så bra. Ja. Så bra. Ja. Du har startet en spesiell bedrift som heter Flott Nokker. Ja, jeg har det. En flott nokker for å rett og slett nokke flotten vekk fra menneskets turglede, holdt jeg på å si. Altså, ja, flotten er jo ikke mye stas. Nei, han er ikke det. Og den ønsker vi absolutt å kunne gjøre noe med. Vi synes ikke at rådene var så veldig gode med at du ikke kan gå på tur der det er langt grass og sånne ting. Nei. Så vi følte at det trengs en løsning på det. Og det er det vi har prøvd med. Hva er flott nok, og hva er det du selger? Vi selger altså turklær, eller fritidsklær, som til bruk i sommersesongen, som avstøter flotten. Med å bruke permetrin som innsatsmiddel i selve tøyet. For da sørger vi for at det tåler vask. 70 vask. Så bra. Ja, så hvis jeg gjenger tur med dette her, så slipper kona å finne fram pinsetten og gå over hele kroppen min. Det er absolutt det som er målet, ja. Og det er det som er tilbakemeldingen, at det er det som skjer. Så det funker? Det funker, og det er det som er så veldig gøy å høre. Men en flott avisende distributør av klær i Konsmo, da tenker jeg at Konsmo er jo lite. Ja, det er riktig. Konsmo er lite, men det er ikke så farlig når vi har denne her World Wide Web, eller nettbutikk, rett og slett. Så det er det du satser mye på? Ja, det er det vi har valgt å gå for å satse på en nettbutikk, men vi har jo prøvd å spre dere litt rundt forbi i kommunen og rundt forbi. Altså. Hva heter nettsiden din? Den heter flottnokker.no. Så da vet dere det. Det må jo være en flott julegave. Du, det er kanskje en veldig god julegave. Omtenk som julegave, og ikke vel? Du har på en måte det der øvelseraskelsesmomentet med at ingen andre har sett dette før. Det er jo en typisk for en god julegave. Og... Nei? Nå kommer Superman. Nei! Det er jo en satt flott nok. På mange måter min kompanjon, vil jeg si. Ja, det vil jeg også se. Superman! Det var overraskende. Ser dere det, folkens? Da kom han. Du, hva er du her og gjør? God jul. Hva gjør du her oppe? Fly litt rundt i jula og hjelpe nissen med å dele ut gaver. Ja, og siden det er 10. desember, så forestiller jeg at du bare flyr videre. Ok. Ja, kan du vise dere hvordan det foregjenger? Ja, så bra. Der flaut jurtoppens egen flott nokker. Fantastisk. Men da, Hallgeir, da håper jeg jo mange besøker butikken din. Kan de jo fysisk komme til deg? Det kan de. På Konsmo så må de gjerne ta kontakt forløpig. Men det er bare å ta kontakt. Så åpne opp, vet du. For det er så lite. Da er jo jeg spent på hva er den perfekte julegaven for deg. Perfekte julegaven må være noe som er en omtenksom gave, fylt med kjærlighet, litt overraskende, kanskje litt sånn at du kan bruke den om igjen, om igjen, om igjen, om igjen. I hvert fall 70 ganger, tenker jeg. Det er en veldig, veldig bra gave. Og da er du inne på det? Da er jeg inne på noe. Men du har gitt en gave til det til Nisselotteriet. Ikke vel? Den skal vi jo trekke i dag. Ja. Hva er det det dreier seg om? Du, her er jo mer klær, for det er jo det det er. Det er jo klær. Vi har med en genser og en tights, og så ikke minst de røde sokkerne som ønsker å gi til en heldig vinner under juletreet. Så bra. Da er det ikke bare Vesenlund som bruker røde sokker. Nei. Det blir bra. Og det blir jo et perfekt julegave, så du kan bruke det litt i jula, men det er jo mest til våren når flotten kreler frem igjen. Det er det, men flotten er der nå også. Ja, han er det. Ja. Du, i tillegg til det så har altså Katrine Stulien Hellerslien og hennes mann Robert Stulien Hellerslien gitt en konsert. De kommer faktisk hjem i stua de og synger for deg. Så hvis du vinner den, så har du altså musikk til juleribber. Det tar jeg imot, for det er kjempeflinke. Ja, og Lyngdalsavis har gitt et helt års abonnement på Lyngdalsavis, og det er ikke så verst det heller. Tror du ikke vi trekker disse her nå? Jo, god plan. Men hvis du hadde hatt litt snø i håret, så hadde det hjulpet. Ja, i håret, ja. Det er bra. Vi trekker dagens vinnere. Og det er faktisk så kaldt, Hallgeir, at snøen i håret ditt faktisk ikke enda smelter. Nei, typisk julevær. Men nå vet du hvem som vant. Veldig bra. Kan tro det, mennesket blir glad. Lyngdalsavis og Flottnokker og Stulien Hellerslien konsert. Det er jo helt fantastisk. Men du,
Jeg har lida konfekteske med meg, og det er sånne julehjerter fra Freya. Oi. Så det jeg skulle ønske jeg kunne gi der, og det skal jeg for så vidt, men du må faktisk gi den videre. Oi. Hvem synes du fortjener en sånn liten oppmuntring nå i førjulstida? Det er kanskje litt egoistisk tenkt igjen, men jeg er faktisk nødt til å gi den til kona. For hun har vært så støttende i dette året, når vi har startet ny bedrift, og det har vært lite hjemme, så er det lov det? Det er lov, og jeg tror det blir en god dag for deg da. Ja, det høres bra ut. Så hva heter kona di? Bente. Bente? Det høres ut som du har levert varen. Hallgeir elsker deg og gir deg en konfekteske. Nå var det meg som sa det. Og tusen takk for at du kom. Tusen takk for at du tog veien til jurtoppen. Og da, vet du hva? Nå skal vi sette over til jul på utedoen, og der begynner det å dra seg til. Hallo, jeg heter Margit Hovland. Jeg har jobbet flere år i Sparebanken Sør og en menneskealder i finans. Nå er jeg blitt pensjonist, og jeg er veldig glad for at jeg kan overlade kundene mine til dyktige rådgivere. Dere vil bli godt tatt vare på, selv om ikke jeg er der. Så gjør en avtale, gå inn og få og høre hva de har å anbefale og hjelpe deg med. Det kan jeg anbefale til dere alle. Ønsker dere en god adventstid. Ja, god kveld, alle i hjem og stue hjemme i Lyngdal. Nå tenkte jeg at det er en stund siden jeg har vært og sett stølen her nede på jul på utedoen, så jeg tenkte jeg må se hva han gjør. Jeg har ikke sett han i hele dag, og han pleier å gi lyd ifra seg her nede, så jeg tror dere blir med meg inn. Hei, hva sier du? Det er grusomt. Det er en eldig sitte fast nå på her. Ja, du ser den potteplanten, den datt ned i doen, ser du. Og da ble det tett. Ja, ja, det ble jo noe raps dette her, men skal vi se. Det må jo ikke ødelegge juli for det, om det ble noe tett der i doen. Vi må vel pynte treet, tenker jeg. Også. Jeg tenker vi tar med den ut i dag, se det. Men det er noe drit med den utedåen, men det må jo være noe som er fint å ta på treet. Se det, der du. Ja, det skal jeg si. Der teker vi den der. Og så må vi tente dette ljuset at, vet du, det er noe som hele tiden vi driver og slekker dette ljuset her. Men det er ikke det, det er så. Vet du hvor du ble henhåret fra Fredrikstad? Det er sikkert noen andre som kan bruke henne. Kunne ikke ha henne. Jeg merket det med en gang at kjemien stemte ikke der. Med henne der. Men det var så noe greie ut av. Det var ikke det, ser du. Men jeg følte med en gang at det var noe med henne som ikke. Nei, det ser ikke noe der. Nei, det er ikke noe på å gjøre, vet du, men jeg kan ikke skjønne at ikke de kjennes i besøkelsestid her nå. Jeg er jo såpass fin en kar og alt. Ja, skulle det være noen interesserte, så ringer dere 98 99 16 20. Og da er det bare å merke meldingen med setestølen, så er du velkommen opp til å gjøre et forsøk. Men dagens episode er ferdig. I dag har jeg lyst til å hilse til alle dere trofaste seere av Nissene på Jurtoppen. Det er din dag i dag. La oss feire livet og gjør dagen til noe godt for deg og deg rundt deg. Jeg håper du tar turen i morgen til Jurtoppen. Sendingen legges ut fra klokka 5, og du kan som sagt se alle de foregående episoderne akkurat når du vil. Takk for at du følger dere, og ha en nydelig 10. desember.